Da fortsetter vi, og nå var målet å se litt på eksemplene i læreboka. Litt grann. Skal ikke gå i detalj, og så skal vi ta egentlig det her eksempelet med Excel, med content disposition, bare fordi at det er det eneste som jeg synes var spennende. Det som gjør at det virker å bruke P&P til å generere et bilde, det er det at nettleseren ikke bryr seg om hva bildet heter. Altså det trenger ikke slutte på punktum jpeg eller gif eller sånne ting. Så lenge headeren er riktig, så vil nettleseren tolke det som et bilde. Så det betyr at når vi lager en nettside med P&P, så kan vi si at referansene til bilder, sånn som på linje 3 her, kan være til et P&P-skript som tar seg av jobben med å lage bildet. Og det her er jo et veldig flott bilde. Det er et blått lerret bare. Vi kan se på det eksempelet bare for å ha gjort det. Og dere ser i koden her at det peker til bilde.php, og da er det bare å finne bilde.php, som er det samme som er i læreboka. Og som jeg sa, den lager et canvas, X og Y størrelse, så det er et avlangt rektangulært canvas. Og så setter vi en farge, image color allocate. Og når du ser på alle de funksjonene, så må vi ha med referansen til det lerretet. Det er helt forferdelig å kalle det her for bilde-ID. Jeg ser at i senere kodesnutt så har han byttet det ut med bilde-ref, altså en bilde-referanse. For bilde-ID, det gir ikke mening. Det der er en referanse til lerretet. Men nå er det noe sånn det står i læreboka akkurat det her. Og så tegner han det her. Han tegner et rektangel som starter i 0,0, altså oppe til venstre, og går ned til høyre. Og det er det her som er da litt bakvendt for oss, for her går du nedover, mens tallet øker. Men det er rett og slett fordi at lerretet, altså origo, er oppe til venstre der oppe, og så når tallet øker, så går du nedover. Så det 400-100 her, det er sluttkoordinatene. Og veldig mange ting er bygd opp sånn. Det er startkoordinat og sluttkoordinat, og så eventuelt en farge, eller hva du har tenkt å gjøre med det her. Og så kommer den funksjonen som lager det, image.jpg, som sier for at det her er en jpeg. Burde vært en PNG i det tilfellet her, da, men det er ikke så nøye. Og så ødelegger du bildereferansen, fjerner det fra minnet helt til slutt. Og dere ser at her så har han passet på å ha headeren helt øverst. Du kunne hatt, så lenge du har den før du kaller den image-funksjonen som lager bildet, så går det bra. Det som læreboka prater en god del om, og som er et kjempeproblem, det er det her. Det er så vidt dere ser det, men der er det et mellomrom. Eller kanskje et linjeskift. Og det virker harmløst. Ikke sant? Men det mellomrommet, det gjør at P&P begynner å sende til serveren. Og i det øyeblikket P&P har begynt å sende til serveren, da kan du ikke endre headerne. Så headeren må komme før noe som helst blir sendt av gårde. Det betyr at det er ekstremt viktig at det ikke er noe mellomrom, ikke er noe linjeskift, ikke er noe som helst før den P&P-taggen. Hvis ikke, så går det ikke. Så for moro skyld så kan jeg gjøre sånn. Og så går vi tilbake her. Yes, det gikk ikke særlig bra. For at nå får den ikke en header som sier at det er et bilde. I tillegg så er bildet faktisk feilformatert, fordi at det begynner med noen blanke linjer i stedet for den metainformasjonen som jpeg-en skal ha på første linja. Så både bildet er ødelagt, og nettleseren vet ikke at det er et bilde. Så vær obs. Så når ting ikke virker, så betyr det rett og slett at det er et eller annet der som har kommet ut. Og i det tilfellet her så regner vi at hvis vi høyreklikker på det bildet og sier View Image. Åja. Så
Så får vi denne beskjeden, og selv om jeg gjør, hvis jeg har lyst til å se på view source og sånne ting, så får jeg ikke det. Men inni her så er det nok en feilmelding om at headers har allerede blitt sendt. Og når det skjer, da får du ikke, ja, da blir bildet i hvert fall ødelagt. For det vises jo i bildet og så videre. Så det, bare husk på det. Hver gang ting ikke virker, så er det det som er grunnen. Nesten alltid da. Det kan jo være noe annet også, men... Yes, det var den ene tingen. Vi skal ta den her... Skal vi se om jeg husker... Vi skal se på det kunstverket, så vidt. Det er jo litt flott da. Jeg er jo enig i det. Det som er interessant med den her er jo egentlig den biten der oppe. Som er nettopp den der image fill. Så vi skal se om vi får den til, vi skal bare se om vi finner den, og så skal jeg ikke gå inn noe mer detalj på akkurat kunstverket. Det ser at det her, fortsatt så snakker han om billed-ID, og fortsatt så synes jeg han skal si ref. Han lager en hel haug med farger som han trenger. Og så fyller han et rektangel med grå, og det er vel bakgrunnen. Ikke sant? Og det er litt sånn kjedelig at når du lager lærrette, så kan du ikke gi det noen egenskap. Du må på en måte gi det den fargen eksplisitt. Og når du tegner ting nå, så legger det seg opp av hverandre. Det er derfor det funker. Så du tar den grå først. Jeg regner med at hvis jeg bytter om rekkefølgeren bare for moros skyld, og dytter den der sist, det må vi jo alltid prøve. Da er det helt grått, ja. Så det bygger det lag på lag på lag. Og når han lagde det der kakediagrammet sitt, vet ikke om jeg gidder å se på det, men han, for å få 3D-effekten, så forskjøv han det en gang når han la det oppover, så det ble et sånt... Men alt er i 2D, ikke sant? Så det er også en ulempe med det her. Hvis du skal ha en 3D-effekt, så er det du som må tenke på at, ok, da må vi kan ikke ha sirkelen som en sirkel, vi må presse den litt sammen, og så må vi legge mange lag oppover hverandre. Ok, hvis du bruker Google Chart, så sier du bare fra at det er det du vil ha. Ikke sant? Du vil ha en pie chart 3D ferdig. Så det her blir fryktelig tungvint. Men det finnes jo da bibliotek opp på GD igjen, som skjuler det her for deg. Det er ikke det. Så GD i seg selv er jo bare et verktøy på bunnen. Sånn, ja. Greit. Og så ja, setter han tykkelsen, og han tegner en strek. Som vanlig fra en startkoordinat til en sluttkoordinat. Den der kunne du for så vidt ha byttet om. Det går for det samme hvilken vei du tegner den. Men vi ser at den starter altså nede. Fordi at y er stor, så starter den nede. Og så slutter den oppe til høyre, fordi at y er liten. Kanskje hvis jeg lagrer. Sånn. Den starter nede og slutter oppe. Det er y-en som bestemmer det, ikke sant? X-en oppfører seg akkurat sånn som vi forventer. Men y-en, den kommer til å forvirre dere i lenge. Den forvirrer egentlig meg hver gang jeg holder på med det her også. For det er helt motsatt av det vi gjør til vanlig. Ja. Så her har vi tegnet en sirkel. Den går fra 0 til 360 grader. Det er den her. Den grønne kanten rundt der. Og så... Etterpå så kan vi drive og fylle den inn. Hvis vi hopper ned til 26 her. Da tar vi fill to border. Punktet 71-180. Det er rett og slett et eller annet punkt inni der. Det behøver ikke være senteret. Men det er et eller annet punkt innenfor den grønne der. Og så sier vi at den skal fylles med blå helt til du kommer til den grønne. Og det er rett og slett... Det GD gjør i bakgrunnen er at den sjekker pikselene. Når det kommer til en grønn piksel, da vet den at nå er den på kanten. Så det har ikke noe å si om det er en sirkel, eller det er en masse streker som du har tegnet på kryss og tvers. Den bare sjekker. Kommer jeg til grønt? Så hvis du nå hadde lagd to halvsirkler som møttes, hvor den ene var grønn og den andre ikke var grønn, så hadde det blitt litt artig, for da hadde den jo kanskje tegnet hele. Det må burde jo dere prøve da, selvfølgelig, nede på labben og kose dere med. Men sånn holder man bare på, og den...
Hvor var den hen? Der, ja. Den på linje 28 der er den som jeg synes er aller artigst. Fordi at den da tar et punkt som er del av det rektanglet vi er inne der, og så fyller den den. Og det er enda mer magisk enn sirkelen, for sirkelen ser det så lett ut å fylle, for den var jo en heltegnet bue som vi hadde laget og greier. Men her er det altså et område som er definert ved at det går en strek gjennom rektanglet, og så velger du det ett punkt inni der, og så sier du at det vil jeg fylle. Det er jo ganske fleksibelt, men det er klart da må du vite koordinaten til et eller annet punkt inni der. Så hvis jeg nå tar og jukser litt her nå, sier 250, som må være nede her en plass. Hva skjer da? Ta-ta! Da fylte den hele området utenfor. Ikke sant? For nå er vi her nede en eller annen plass. Hvis vi tar og øker x med 20, holder det? Nei, det var ikke nok. 20 til da. Bommer jeg så mye? Prøver å treffe her borte. Jeg tror jeg gir meg nå før jeg havner utenfor. Jeg prøver en til da. Litt overrasket over at jeg ikke har kommet der. Det var langt bort. Jeg hadde på følelsen at det var mye nærmere. Men når jeg kjenner poenget, du må rett og slett vite hvor du er, og så fyller du det, og det er maksimalt fleksibelt, men maksimalt tungvint. Men det funker. Et alternativ her, det er å tegne ting som overlapper. Du vet jo at det ligger i lag. Så tegner du først en sirkel med en farge, og så tegner du en sirkel med en annen farge oppå. Så får du jo de her VN-diagrammer som du vil ha. Men du har et lite problem med den overlappende biten i midten der, og den burde du da kanskje brukt en image-fill for å få til. Det er faktisk egentlig en ganske fin ukesoppgave, å lage et VN-diagram med GD. Se om du får det til. Det burde vi få til. Men vi må sikkert tenke litt. Bitte litt rann. Vet du hva, jeg skal ikke ta flere sånne her. Hvis dere har lyst, så kan dere se på denne bedre løsningen for kakediagram. Hvor du får lov til å putte inn tallene, og så lager den kakediagrammet. I eksempelet hans, så henter han det fra en database. Men da må dere opprette databasen og styre og holde på. Denne tar han det fra brukerdata. Så går den bare å se på hvordan det funker, men det er akkurat det samme en gang til, bare at du må behandle de brukerdataene og regne ut prosenter og buer og alt sånne ting, men det er på en måte, når du er ferdig med den bitte lille matematikken, så er det nok en gang image arc og field arc og show her. Ja, siden jeg orket å snakke om den der 3D-effekten, skal vi se hvilken er det da? Der kanskje? Ja. Vi kan bare stoppe et bittelite øyeblikk, tilfelle noen ikke. Så den 3D-effekten som man snakker om her, det er rett og slett en justering av radius. Man tegner først en sirkel sånn, og så løfter med radius der. Så løfter han radius i en piksel, eller tar den ned. Nei, han løfter den fordi at du... Han minker, så da går han oppover. Det er herlig det her. Han minker, så da kommer neste sirkel der, og så flytter hun et punkt til, og så kommer neste sirkel. Og selvfølgelig, så nå tegner jeg det litt grovt her, men dere skjønner poenget, da får du noen som ligger opp av hverandre, som gir den der effekten av at det er en liten kake som dere ser hvis dere kjører eksempelet. Og hvordan kom han på det her? Prøving og feiling, litt rann erfaring. Så det der har ingenting med P og P å gjøre, det der er generell forståelse av hvordan skaper du en 3D-effekt. Så det kommer ikke til å bli spurt om det der på eksamen i hvert fall. Men hvis dere lurte på hva koden gjorde, så var det det. Nei, da skal vi ta det artige eksempelet, som jeg synes faktisk er litt gøy. Det er den her. Vi har, så det vi prøver her, det er to ting. Vi bruker content disposition attachment for å få nettleseren til å starte opp et annet program. Så gir vi det et filnavn som operativsystemet ofte vil ta et hint fra. Altså det slutter på XLS, ok, det er Excel.
Det er ikke alltid det funker, fordi at det der er jo en måte å lure operativsystemet på, som kan regnes som en angrepsvektor, men av og til så funker det. Det vi gjør i tillegg her, da, bare for å være enda sikre på at det går bra, det er at vi sier content type til å være application MS Excel. Det er den gamle versjonen av Excel, altså det er, så den matcher ikke hvis dere har med en X der. Det har fått en content type som er umulig å huske mye lenger. Men den gamle var enkel og grei, MS Excel. Og det du har her, det er rett og slett en tabell. En helt enkel tabell med navn på en by og temperaturer i januar, februar og mars. Og det er jo litt hendig å kunne ta den tabellen som allerede finnes, og bare hive på de to headerne øverst, og bang, så blir det åpnet i Excel. Så det her må vi jo prøve. Og det gikk jo helt supert, det. Når jeg åpner den fila, på grunn av Content Disposition Attachment, så prøver den å åpne et program som matcher filtypen. Og den foreslår Excel, og jeg åpner Excel, og så får den litt sånn ugrei. Det er det her jeg mener at det her er ikke folk så veldig glad i. Oi, ja, den fila er visst, den er ikke riktig den der. Ja, vil du åpne den? Og her skal du egentlig i virkeligheten si nei, fordi at det her kan være et triks på å kjøre kode som utnytter en feil i Excel og så videre, så plutselig så eier de maskinen din. Men nå gjør vi det lokalt, vi stoler på oss selv da. Men uansett, det her skal dere si nei altså vanligvis. Men nå sier jeg ja, og det gikk bra. Du fikk det inn i celler, og du fikk den mer eller mindre den formateringen fra HTML faktisk også. Med at den der er i stor skrift, og du har en hvit bakgrunn og sånne ting. Så det funker, men den der feilmeldingen der, den er ikke spesielt god altså. Så hva kan vi gjøre i stedet for? Jo, vi kan gjøre litt mer arbeid. Og nå, for å spare dere for min knoting, så har jeg gjort det på forhånd. Men ideen er rett og slett at du tar den tabellen her og gjør det bare om til CSV, komma, skilte verdier. Så du har to rader, hvor hver rad er Trondheim, også de tre tallene. Neste rad er Oslo og de tre tallene, og så kanskje du tar det med headere. Så jeg har den faktisk der, det var flaks. Og så er det en bitteliten kommentar her som er veldig grei å ha med. Hvis du hadde brukt Excel med et engelsk, altså operativsystemet ditt var engelsk, sånn som Excel var engelsk, så skulle du brukt komma mellom tallene. Men hvis dere har norsk OS, sånn som jeg har, så må dere ha semikolon. Og grunnen til det er jo at vi bruker komma til å skille mellom når vi har desimaltall. Så hvis dette hadde vært engelsk, bare for å ta det først, vi tar den linjen der og gjør den engelsk. Hvis den linjen hadde vært engelsk, så hadde det vært komma, og så må du ha gåseøyne rundt det som inneholder komma, hvis ikke så skjønner ikke de at det faktisk hvor komma tilhører. Så det er den engelske varianten. Hvis du gjør det der på, ja, vi kan kanskje bare gjøre det, så ser dere hva som skjer faktisk. Det jeg har gjort nå, det er at ulempen med det her da, bare som det er sagt, det er at nå har jeg to representasjoner. Jeg har en tabellvisning for HTML-siden, og så har jeg en CSV-visning for Excel. Men det vi må huske på er at i bakgrunnen her, så er det et POP-skrift som genererer det her. Og det å bare skrive ut tallene versus å lage den HTML-tabellen, det kan du gjøre i samme forløkke hvis du ønsker. Så det ekstra arbeidet er minimalt, men brukeropplevelsen når du får det her, fremfor å få den der feilmeldingen fra Excel, er mye, mye bedre. Du sier fra content type, tekst, CSV, attachment, og så gir du et eller annet navn som slutter på CSV. Det går utenom, men det er mye, mye ryddigere hvis du gjør ting riktig her. Og det her vil også fyre opp Excel, fordi at Excel er knyttet til den filendelsen. La oss prøve. Prøv en gang til da. Ingen feilmelding. Er ikke det litt smoothere? Smoothere, ja. Vi ser vi har fått i hver sin celle. Og alt sammen gikk bra bortsett fra den hvor jeg brukte komma. For der havner alt i ei celle. Og det er som sagt fordi at min Excel, den er satt opp som norsk Excel. Selv om dere ser knappene på engelsk og sånn. Men altså operativsystemet har norsk som lokale.
Dermed så vil den bruke semikolon for å skille verdiene fra hverandre. Så den her på linje 4 hvor jeg hadde brukt komma, det blir tolket som bare én verdi. Så kjedelig var det. Så hvis vi lukker Excel igjen her, bare for å gjøre det helt åpenbart, så går vi ned her og fikser på den linja. Trondheim 2 da. Og så gidder jeg ikke ta bort de øynene der, for det skader ikke. Så ser dere at det gikk helt supert. Og der har jeg tenkt til å slutte. Da gidder ikke jeg vise noe mer. Jeg anbefaler egentlig at dere, ja, hvis dere ikke klarer å være kreative og finne på noe artig dere kan gjøre selv, og dere ikke synes at mitt eksempel med VN-diagram med sirkler var artig, så går det an å se på ukesoppgavene, eller oppgavene til kapittelet, og bare gjøre en av de sånn som dere har prøvd der. For det er som sagt mye brukt, men riktig nok ikke til å tegne kunst, sånn som han har gjort, men til å resize og kroppe ting. Spørgsmål før jeg slår av opptaket. Hvis ikke, så er det lov til å spørre etterpå. Nei, da slår vi av.